sove. Det tror jeg nok, sier Jens. Og så synes jeg du skal tillate deg å sove litt ekstra lenge, for en gangs skyld. Synes du virkelig det? Ja, det synes jeg. Haha, sove lenge, ler Jens. For en sprø tanke. Du lokker meg på ville veier, du folk. Hvem skal styre landet mens jeg sover? Har du tenkt på det, hva? Du er meg en fin en. 84. Funk tar Jens med på den store Figg-1-turen. Livvaktene følger 10-15 meter bak. Jens elsker trasévalget og berømmer Funk for å tenke stort. Dette er Figg-1 på sitt aller beste, synes han. Det er så kaldt at de gravide ikke våger seg ut, og Funk føler seg oppstemt og snakker mer enn han pleier. Han forteller om moren til Therese som han elsket, men som døde av et vepsestikk. Hun visste ikke engang selv at hun var hyperallergisk. Mindre enn en halv time tok det. Vips, så var hun borte. Han snakker om Agnes med alle hennes strenge nykker og fobier. Det var aldri noe annet enn en fornuftsrelasjon. Therese kom godt ut av det med henne. Og man vet hva man har, men ikke hva man får på alt dette. Og det at hun dro da Funk mistet gnisten, beviser at hun aldri egentlig var glad i ham. Jens lytter, akkurat som han lovte, og han stiller flere interesserte oppfølgingsspørsmål, slik man kan forvente av en god psykolog. Hvor jobbet du på den tiden, spør Jens. Funk drar litt på det. Jobbet du fortsatt på idrettshøyskolen? Ja, lyver Funk. Jens smiler i det de vender oppe ved studenterytta. Her er det lite forbruk og mye sparing, sier han. Det beste punktet av alle. 85. Når de spiser appelsin på Tryvannshøgda, blir Jens tungsindig igjen. Når jeg stopper opp, kommer de tankene med det samme, sier han. Og banningen, den kommer tvert. Jeg må hele tiden bevege meg. Det er en slags forbannelse. Vær litt mer konkret, sier folk. Eplekvinnen har nok rett i at det gode valgresultatet ved kommunevalget i fjor skyldtes en sympatibølge, sier Jens. De var direkte rammet. Men nå har tiden gått, og det har blitt mer legitimt enn før å kjenne på fremmedfrukten sin. Det finnes strømninger i folkedypet som ikke lar seg stoppe. Har du sett hva folk skriver, folk? Det er en strøm av utdannede mennesker der ute, tannleger, akademikere, ene med det andre. Og det de skriver, er det faktisk ikke til å tro. Det at en og annen i den gemene hop er et lett bytte for manipulasjon og oppvikling.